Ja, det er bra. Kjent andre til svenska, ja. Det er svenska, men du sier fyrande. Ja. Långfärdskiskor. Det er god lyd. Skulle du ikke ha en ny badevideo, Frode? Ja, det var det. Du skal ha en dagslys, vet du det? Ja. Må det være 9 minus? Tynne ut på deg. Fire der. Helt klart det hålet til noen som har gått gjennom. Ja. For det så ikke sånn ut når vi var her tidligere. Thank you.